Halla folkens, Simen eller Ponderen her, og velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Nå er vi faktisk i syden nok en gang, Gran Canaria, Puerto Rico. Og jeg tenkte at jeg selvfølgelig må filme hotellrommet sånn som vi gjør hvert år. Vi har faktisk vært her en gang før, Park Raquel heter det her. Jeg har vært her en gang for akkurat 10 år siden, så er det 10-årsjubileum i år. Nå har jeg forresten på meg t-skjorte. Det er ikke ofte jeg har, altså. Det betyr at jeg i syden. Og hvertfall når jeg på den t-skjorte i tillegg. Det er ikke ofte jeg går i. Jeg er her altså da med... Mutsa. Og så er vi... Altså, jeg og Mutsa deler leilighet. Og så har vi tre stykker til. Det er fatteren og Ellen. Og datteren til Ellen, som heter Rebecca. Og vi har helt like leiligheter. Er vi fornøyd med leiligheten først og fremst, Mutsa? Vi kan jo ta det. Nei, for vi har ikke fått det vi har bestilt. Vi skulle egentlig hatt et soverom til, så mutteren må jo faen meg sove på sofa. Det var ikke planen. Men sånn ble det. Her har vi da stua. Her er kjøkkenet. Og det er jo så liten leilighet, så det blir så rotete med en gang her også, ser dere. Og så har vi da terrasse ut på her. Den er jo grei. Her er da kjøpesenteret, så vi bor jævlig nærme kjøpesenteret da. Det er her. Så vi har veldig fin god avstand til kjøpesenteret. Jeg skal forresten nå være her i 2 uker. Det er også første gang. Jeg pleier alltid å være en uke. Men den gangen her så blir det 2 uker, altså. Får vi ta dassen? Jeg synes egentlig dassen er helt grei, altså. Her har vi bad. Eller altså speil, mener jeg. Så er det dass. Så er det dusj inne her. Så toalett og dass er jeg egentlig fornøyd med. Det er egentlig det beste med hotellrommet her. At det er helt grei standard. Kjøkken og stue og det. Så har vi soverommet midt her da. Vi har jo 2 senger her. Det er det som er greia, og det er derfor det har blitt kål med bestilling. Men jeg får ikke sove her, altså. På samme rom med Mutsa. Så Mutsa har tatt den for laget og tatt sofaen. Det er jo snilt gjort. Hun har jo hatt støvbaton og søv i 2 måneder på sofaen allerede. Så her ligger jeg. Her er soverommet mitt. Og dette her var egentlig hotellrommet, altså. Så nå er det den årlige sydensvideoen er i gang, folkens. Nå tenkte jeg skulle gå ned til fatteren og Ellen og Rebecca. Bare for å vise hvor nærme vi har hotellrom. Nå vet ikke noen at jeg filmer da, så jeg håper ikke noen driver med noe tull. Men ned trappa her. Så kommer vi rett til dem, altså. Vi bukker langt unna hverandre. Det gjør vi ikke, da. Får se om vi finner noen, da. Der har vi fatteren og Ellen der. Hallo. Hallo, hallo. Skal bare vise avstanden til hotellrommet. Hva tenker dere om hotellet? Selv om vi ikke har fått det vi har bestilt. Det er greit nok nå i dag. Ja, det er jo det, men det er jo ikke det vi har bestilt meg, så det var da det du spurte om. Ja. Det mangler 2 rom. Ja, det gjør det. Men det får gå. Her har de faktisk offisiell Breitling-dealer da, på kjøpesenteret i Puerto Rico. Jeg vet de har en Rolex-butikk her også, men den er på Las Palmas, liksom i hovedsentrum. Det er langt unna her, en time unna å kjøre, altså. Så her har de Breitling. Men jeg synes ikke Breitlinga er noe pene. Eneste pene Breitlinga er de her, synes jeg. Super Ocean. Det er de eneste Breitlinga som er litt pene å se på. Jeg synes de ofte er klumpet og ikke er noen sånne pene skiver og sånt på dem. Men det er smak og behag det da. Ja, den er fine der, men det er litt sånn synsdrivet på Storbrunnen. Ja, hva synes du om at du får sett kapp i siden her, vet du? Helt nydelig. Nydelig. Du ser Stavanger i Storhamar i syden. Ja. Så det er trivelig, det er innenfor. Vi får oppdatere dere på hvordan kampen går når den er ferdig. Blir Storhamar-seire med. Nå har det blitt overtid i kampen her. Så nå er det første mål som skårer som vinner. Og det er jo sånn at de kan tangere rekordet på 21 seire på rad i dag da. Og de møter 2 bunnlag etter den kampen her, så hvis de vinner den kampen her nå, så setter de mest sannsynligvis ny klubbrekord i antall kamper vinner på rad. Så vi må bare håpe Storhamar skårer nå, altså, og tar... Ja da! Der var det avgjort. Deilig. Da ble det Storhamar-seier. Nå lukter det ny klubbrekord der, altså. Og det lukter vanskelig å ta gullet fra Storhamar nå, altså. Deilig. Det er den obligatoriske minigolfen. Vi skal jo spille oss gjennom 3 baner da, for vi er her i 2 uker. Vi viser et hull her nå, at der er hull nummer 4, der i Puerto Rico her. Det er par på 4, denne her skal jeg klare på 2, jeg tenker. Det tror jeg gjør også. Og det er 4 par. Og den er fin.
Nei da, jeg merket det på en måte jeg traff banen. Fader altså. Garvin på trea, det er under parallell. Da. Nei. Det er altså så typisk meg å drive rundt hølet. Får første slaget bra, og så er det støtt å drive alt og fram rundt dette jævla hølet. Og da blir det under, se her. Jeg blir under par. Jeg er ikke noe glad i min golf. Jeg nekter å spille resten igjen nå. Fy faen. Var det 5 slag av noe, tror jeg? Jeg tror det var 5, men jeg nekter å fullføre resten. Jeg gidder ikke. Ferdig. Da har vi forvillet oss til Moganatta. Det er jo standard. Jeg må være her en dag. Altid passe sydenturet. Så da tok vi båt over, så er det båt hjemme på. Hva er egentlig planen i Mogan, Mutsa? Det er vel bare for oss å se, for det her er jo så pent. Skulle ikke du kjøpe telefon til han der som alle har advart mot da, sånn han svindler? Selvfølgelig. Må jeg dit og bli svindlet? Selvfølgelig. Nå har hele gjengen bestilt seg banansplitt der. Turens første banansplitt. Vi er jo i Mogan da, på den der isbar-sjappa. Som vi alltid spiser på når vi er her. Med hjemmelaget is. Ja, fatteren, var den god? Ja, det er en god start på den. De bruker hjemmelaget is her i hvert fall. Nå valgte vi jo bare noen standardkuler da. Vi valgte jordbær, sjokolade og vanilje, men... er det godt, det er jo. Synes den ser bra ut, det. Nå har vi kommet oss på båttur da. Og i dag det er vel aldri vært så mye vind når vi har kjørt før. Du kjenner litt bølger, og du kjenner det litt av det da. Blæs godt hvis du ser på Mutsa her. Så ser du at det er ganske vindig nå. Han, Silver, tørte ikke å ha på fingspensen en gang. Nei, han har den. Han har den her. Tørte ikke å ha den på, for den drar fort. Stille og flinke på båten mot land, så ser du at det er litt bølger. Da er vi på vasker i sylten her. Jeg og Mutsa skal vaske klær. Det er første gang vi gjør i sylten her. Det er jo første gang jeg er i 2 uker da. Det var bare lov å ha med 20 kilo i bagasjen. Jeg hadde med 14. Nå skal vi da teste sånn laundry nede her. Det er faktisk første gang jeg gjør noen gang. Vi kjører alle farger og alt på 60 grader. Det blir kjempebra sikkert. Og her var dere på. Film deg da. Han har bare klær dine, Mutsa. Ass! Fy faen. Han har bare klær til Mutsa. Edderkoppen der, jeg har fikk det på film også. Hvor ble det han nå? Da prøver vi. Så går den ikke igjen. Eller er det noe annet, da? Der, som han er igjen nå. Hva er dette her betyr, da? Nisto paralavar, enn du har la maskina. Hvis du betaler for begge delegasjer, da, så er det kanskje bare å putte den inn, da. Jeg vet, nei, men det er noe du feller. Du må legge på der. Wash. Tørk. Hva er det? 21 kilo. Ja, men mye, da. 4. Fotball. Du får ikke kansa, ingenting. Bolt er ikke. Vi fikk det til å funke til slutt, men vi måtte bruke euro. Denne kortmaskinen funket ikke. Da er det 1 minutt igjen. Så er det rene klær. Og så skal vi kjøre den inn i her i tørketrommelen. Så har vi klær for en uke til. Så det er egentlig genialt det, altså. Nå er vi på Rufesa Purbar her. Der har vi jo Storhammer da. Storhammer-skjerfe. Det må vi ha. Der har Dino, vi er her hvert år. På Rufesa Purbar. Og da ga vi en et Storhammer-skjerf for noen år siden, og det henger der enda. Vi må sjekke at det henger der hvert år. Da har vi tatt en taxi til Europa-senteret, som ligger liksom på toppen av fjellet her. Det er standard å gjøre det en gang hver tur da. Det blir minigolf ned på der etterpå. Nå er vi ved Babalu-hotellet da, der vi lå første året jeg var i syden. Det er rett oppi her. Oppi fjellet meg, altså. Og nå har jeg lyst på en kald øl, men.
Har du lyst på en kald øl, eller Mutsa, eller er det... Ja. Ryktene sier at Mutsa gikk på en trippel 600 beach i går. Altså, mugge med 600 beach om gongen. Ja. Mutsa og LL hadde fyllet stream i går, og pannet Mutsa på Twitch. Kald øl, hører du sikkert? Du måtte ut igjen nå. Nei, en kald en. En god kald en. Vi får prøve det vel. Nå skal vi spille minigolf på bana her ved Babalu, Europasenteret. Men jeg vet ikke om klart jeg ser det på filmen. Men jeg ser det vanskelig å se vattnet nå, på grunn av groms og greier. Det rett og slett sandstorm, altså. Kalima heter det, fra Afrika. Og det har egentlig vært der hele uka, men nå ser du det veldig klart i den der sola og det lyset som nå. Så ser du at det ordentlig sandstorm her. For da går vi og trekker inn hver dag. Det sikkert kjempeflott og fint. Nei, men det har gått greit, men du får mye groms i nasa nå i halsen, altså. Da det runde to med minigolf her. Da mener han Silver at dette hole in one-bana hans. Nei, men noens... Her det hole in one, mener han. Vi får se. Dette blir ikke hole in one. Det blir hole in two da, eller? Det blir vel mer enn det også. Her må du vel ha tre, vel? To. Nei. Han klarer ikke det på to nå, vel? Nei, han må ha tre. Han må ha fire også. Nei, ja. Nei. Tar denne på tre? Ja, det gjør det. Fantastisk outfit forresten, Silver. Sixpence, fargerik skjorte og litt sånn sexy shorts. Takk for det. Silver rocker avsitten. Åh! Prøver vi noe nytt her, og det å ta bussen til Playa del Inglés da. Skal streame derifra i kveld. Det har vi ikke gjort før. Men jeg går denne bussen her unna også. Det kjører og jordnes på. Men da kommer vi oss på Playa del Inglés. Det jo et ganske kjent plass da, på Gran Canaria, som sikkert mange av dere har hørt om. Jeg har vært der før, altså, men da tok vi ikke buss. Da tror jeg vi tok taxi, kan ikke det stemme? Kan det stemme at vi tok taxi sist? Ja, det har vi gjort noe. Tur og tur. Litt utsikt på vegen da. Mutteren sitter og tviholder seg fast da, for det høye skråninger og lekk her. Tviholder seg ikke, bare slapper av. Da har vi streama fra Playa del Inglés i 9 timer faktisk, stream. Tida godt, og så en Silver fikk da ordnet. Vi jo 5 stykker da. Så en Silver har fått ordnet en slags limo-løsning. Jeg vet ikke om det limo jeg vil kalle det. Nei, dette er limo. Nei, det ikke limo. Det da en real løsning der vi har fått 70. Vi er 5 stykker bak her da. Det er en sjusetter og det er egentlig plass til 2 stykker til der. Hvordan det skulle gått an, det lurer jeg på. Jo, det er jo bare brettet. Det er greit at det ikke er regler i syden, tror jeg, eller? Jeg tipper at bilen er reif jo cirka 85, ja. Ja, kan den stemme? En knakende god bil. Men her er det ikke regler, for to til... Det er 4-500 euro. To til der uten sæler og en liten krasj. Det er ikke noe, vi gjør det i Norge, hvertfall. Bli sjåfør. Ja. Dette er trivelig da. Litt artig at det gikk så greit nå da. Her har vi bilen vi kjørte da, fra utsida. Dette var bare tilfelligheter da, så at den kom og plukket oss opp. With the lights, with the blinking lights. Thank you for a nice ride. Thank you. Thank you. 86 Mercedes. Very nice car. Almost with 7 million kilometers. Yes, 7 million. That's right. Goodbye, thank you. Nå det en av de siste dagene vi nede her. Det hatt 2 dager. Nå har vi etet en English breakfast. Det har det gått mye av nede her. English breakfast, det spiser vi mye. Men her tenkte jeg skulle smaksteste noe. Dette her krepe med Baileys. Jeg tror jeg aldri har smakt sånn krepe før, men det ser ut som det bare er pannekake egentlig. Men så er det med is, banan, krem, og så ligger det Baileys over her. Hør da. Så vi får smaksteste det. Tester isen og bananen først. Det vanlig banan og... Vanilleis. Hva tøste pannekake er det?
Inni her ligger Baileysen, ser jeg. Jeg tror de bruker ordentlig Baileys, og det er litt med alkohol i det. Men det var en søt og god dessert der. Å få en ternekast, vi er oppe i femmeren nå. Baileys er godt da, i syden. Kommer tilbake fra en tur på senteret, og kjøpte to nye skjorter. Pleier alltid å gjøre det i syden. Dette her er typisk meg da, disse to skjortene. Det var vel to skjorter for 40 euro, så rundt 400 kroner da. For to skjorter. Og det er greit nok det. Det er veldig typisk meg med sånne piqué-skjorter. Så da kjøpte jeg to stykker. Og så kjøpte faktisk Mutsa i gave til meg. Det var jo jævlig snilt da. Hun kjøpte et nytt par med Hoka-sko. Jeg har jo på meg Clifton 9 nå. Jeg går jo jævlig mye tur. Går en time om dagen. Så gode sko er viktig. Dette her er Bondi 8. De har jeg aldri testet før. Men det blir spennende å teste et nytt merke av Hoka da, som jeg ikke har prøvd før. Og se om disse her er like gode å gå i. Men det er i hvert fall jævlig snilt gjort av Mutsa. Jævlig trivelig gave som kommer til å bli godt brukt i hvert fall. Og jeg går jo selvfølgelig for helsvart. For det gjør jeg alltid. Altid svarte sko. Det er absolutt siste rest av ferien. Siste dag. I dag er det flyplassdag. Det er kjedelig. Men Mutsa, hva er det du har her? Vær. Varmen. Hvor den gang? Du har jo hatt subaton-utfordring på Twitch, og da måtte jeg ta Vålinga-tatovering som en utfordring, men ingen sa også en type Vålinga-tatovering. Det er litt vanskelig å se nå, for det er plast, og så er det blødd en del, så det... Den er veldig mørk nå, men det er Mutsa som pisser på Vålinga-logoen. Så igjen så endte Mutsa opp med tatovering i syden.